tekstiler som er viktig for å hjelpe forbrukeren til å ta bedre valg. Det er mange fine tips på tekstilaksjon.no og tekstilreglene. Så der det mye å hente. Og for næringen så det utrolig viktig å stå sammen for å jobbe bak verdikjeden. For der det veldig mye av forutsetningene for bærekraftige plagg blir skapt. Velkommen kjære dere alle sammen til Oslo Met og Tekstilaksjon 2020. Ja, altså, og til dere som virkelig ønsker å bli inspirert og motivert og gjøre forskjell, så det det vi trenger. Det ingen tvil om det, fordi bedriftene står i et paradigmeskifte og drevet av digitalisering og grønn omstilling. Og sammen med produksjon så står handel og konsum for den største miljøutfordringen. Fremtiden handler om et nytt, helt nytt type forbruk. Hører dere meg? Det bra. Dette Tara. Mitt navn Linda Refik. Jeg eier av prosjektet Tekstilaksjon og dette nettverket som vi kaller MOST. Skal si litt om det etterpå. Og jobber som CEO i et selskap som kaller seg for det enkle NFOTA. Norwegian Fashion and Textile Agenda. Jeg har fått spørsmålet mange ganger om hva forskjell eller hvordan connection mellom tekstilaksjonen og denne klyngen som vi driver. Så jeg tenkte før jeg går litt for å svare på hvorfor denne tekstilaksjonen så viktig, så har jeg lyst til å si hvilken sammenheng det henger sammen. For alt henger jo sammen med alt. Så bra å ha deg der også, altså. Oslo Met har stått på som en noen gærninger for å få dette til, dette covid-helvete, sånn at dette godt jobba, det kan jeg bare si. Alright, for å sette dere dette litt inn i en kontekst, så tenkte jeg skal si litt kort om denne moteklyngen, sånn at vi ser liksom hvordan det passer inn i systemet her. Skal vi se om jeg klarer dette her? Her det ingen av de knappene som virker. Fem litt tilbake, Marte. Da gjør du det. Da må jeg bare se litt av den, sånn at jeg tar den og så flytter jeg meg hit. Og så får vi vaske stativet etterpå. Det jo mye vasking om dagen. Norwegian Fashion and Textile Agenda for bedrifter for den norske og mote- og tekstilnæringen. Vi mobiliserer næringsliv, innovasjonspartnere, utdanning og forskning til å samarbeide om å utvikle verdiskapende og bærekraftig næring for fremtiden. Vi har en visjon som sier at vi skal bidra til grønn omstilling og verdiskapende fremtid, og vi skal lede næringen gjennom en vellykket omstilling. Vi hadde en lang diskusjon med Innovasjon Norge om det handler om å lede eller å skape, men jeg tenker at dere skaper og vi leder. Og så skal vi tilrettelegge for bedriftene, for alt handler om at verdiskapelsen ser ikke hos dere og bedriftene. Da. Neste. Klyngen har utviklet et sirkulært hjul, en sirkulær modell, hvor vi har tre fokusområder. Design og produksjon, handel, konsum og gjenbruk og gjenvinning. Tekstilaksjonen den ligger under handel og konsum, og vi har altså 15-20 prosjekter som alle ligger i de tre fokusområdene, og vi har to forskningsprosjekter. Ja, og det alltid fra trær til klær til å jobbe sammen med innsamlerne om et rundt sirkulære tekstiler, hvor vi jobber mot gjenbruk og gjenvinning av tekstiler. Den ligger på gjenbruk og gjenvinning. Vi har et bedriftsnettverk i Bergen, og vi har et stort nettverk også i tillegg på design og produksjon, som ligger oppe i Kabelgata, som handler om
en slags type lab, og der kommer vi også til å søke om en inkubator, en akselerator for bransjen. Så det liksom noe med å se dette I en større kontekst. Tekstilaksjonen, den jo, det jo et bedriftsnettverk finansiert av Innovasjon Norge og bedriftene selv. Den ledet av en styringsgruppe, og dette disse vakre bedriftene, flinke folka som sitter I denne styringsgruppen, og det de som setter agenda og definerer innholdet til hva tekstilaksjonen og nettverket handler om. Det de som definerer behovene, og det får vi gjennom denne type samlinger og det arbeidet som I våre prosjekter. Vi skal ikke gjøre noe utenom at det et behovsdrevet og verdiskapende og et bærekraftig prosjekt. Dette den fine gjengen som med. Det en håndplukket gjeng. Så vi jo dritstolte av denne gjengen her, det skal sies. Og denne tekstilaksjonen ble jo startet, vi satt med Fretex for 2 minutter siden og sa liksom, nå var det vi startet. Det startet jo som et initiativ fra H&M og noen få andre I 2014. Og så har vi drevet bedriftsnettverket siden I fjor. Så dette vår andre kickoff da, på en måte. Det som har vært nødvendig for oss, det har vært å definere, dele dette I to. Vi har nå aktiviteter knyttet mot bransjen I verdikjeden bakover, som vi kaller Most Movement of Sustainable Textile. Det hvor medlemmene jobber bakover, og oppgaven, oppdraget for MOST å bygge nettverk og øke kompetansen som bidrar til positiv endring I egen virksomhet og bakover I verdikjeden. Vi opptatt av, bedriftene opptatt av at tekstilaksjonen ikke skal være et grønnmaskingsprosjekt. Sånn at det mange initiativ som ligger bakover I nettverket som ikke mot forbrukeren, hvor for forbrukeren den møter vi med tekstilaksjonen. Og her handler det om å utvikle nye bærekraftige forbruksmønstre for å øke levetid og gjenbruk og gjenvending av tekstilprodukter. Sånn at den har delt seg to, og oppdraget liksom todelt. Vi har som mål, og jeg regner med at alle I denne salen har fått med seg hva målet her handler om, og det at vi skal jobbe for at tekstilene skal bli brukt dobbelt så mange ganger innen 2024. Og her tenkte jeg bare legge på en liten kommentar, fordi det en arbeidsgruppe som jobber med å utvikle bransjemål. Et program for våre medlemmer. Her vi godt I gang. Dette ledet av Kjersti, sammen med Virke og Teko, blant annet. Det de gjør handler om å dokumentere den miljøforbedringen MOST og tekstilaksjonen gjør over tid. Gruppen og disse måleparametrene kommer til å fokusere på produktets levetid, for der gjennom indirekt å redusere klimautslippet og andre miljømessige og sosiale påvirkninger. Vi starter denne målingen I 2021 med en horisont på 2030. Sånn at da vet dere at dette med dobbelt så mange ganger blir etter hvert da målt. Alle vil ha forskjellige, på forskjellige stadier. Men gruppen nå prøver å se hvordan kan vi ramme dette sammen. Og det et bra stykke arbeid, Kjersti. Ja! Ja! Så det å prøve å svare på det jeg egentlig skulle svare på. Og det handler om hvorfor tekstilaksjonen viktig. Og først av alt så tror vi at det viktig å stå sammen. Både for å motivere og inspirere denne forbrukeren med våre 5 R'er, som et manifest som ble skrevet for et par år siden. Og I år så kommuniserer vi under Elsk tekstilene dine.
Så det å stå sammen, og det å gå ut med et samlet budskap til våre kunder, det tror vi veldig på. Vi tror også at en annen fordi, hvorfor er tekstilaksjonen most viktig, det handler om å utvikle motiverende tiltak som skal bidra til denne omstillingen til bærekraftig produksjon og handel og forbruk. Og bakgrunnen for det jo at de globale utfordringer og rammeverk må løses lokalt. Tekstilaksjon og MOST de jobber nå med produsentansvarsprogram. Der det satt opp 4 seminarer som lagt opp frem til jul. Vi jobber med sirkulære gjenbruks- og ombrukssystemer. Vi har et veldig spennende prosjekt sammen med Fretex. Så det mange, og da det tilbake til denne sirkulære modellen. Og det nå også sånn at gjennom at vi finansiert av Innovasjon Norge, så har vi anledning til å søke på innovasjons- og forskningsmidler på områder som kanskje ikke det så lett at hver enkelt bedrift gjør alene. Så hvis dere har noe som dere har brennende for, eller har og kan tenke at andre kan ha glede av, så er det viktig å melde fra. En annen fordi tekstilaksjon og MOST er viktig, at vi trenger å bygge kompetanse. Og det gjelder spesielt innenfor grønn omstilling og digitalisering. Fra trær til klær, resirkulering av ull, vi gjør spennende prosjekter sammen med SIFO, sånn at tekstilaksjonen en slags, jeg skulle si lekegren, men det det jo ikke, for det rammer alvor, men det på en måte et fundament å stå på som vi jobber utifra. Og så det noe at vi tror at næringen trenger også å ha en myndighetskontakt. Og det noe som vi kommer til å jobbe mer med. Spesielt da for fremtiden. Så, det var litt hvorfor tekstilaksjonen viktig, sammenhengen til NFT-a, og hvorfor vi til. Så det veldig bra. Helt avslutningsvis, og før jeg gir ordet til vår prosjektleder for tekstilaksjonen, så vil jeg bare si at målet i år handler om å fremme hvordan tekstilindustrien, utdanningsinstitusjonen og forbrukerne kan samarbeide om holdningsendring. Litt det samme som oppdraget, absolutt, men det en grunn for at vi på Oslo Met. Her det altså en fantastisk utdannelse, som utdanner morgendagens ledere for næringen og designer og de på både på design, designproduksjon og det teknologi, det masse i huset. Så det en fin utgangspunkt, tenker jeg, det her, og det fremtiden vi snakker om.